Da er alle på plass. Vi erklærer Sjåfjellsklubben for åpnet. Narkomane i Oslo satte seg på bakbena tidligere i uken og strittet imot et forslag om flytting fra Plata til Eidsvolls plass rett utenfor Stortinget. Målet med flytteforslaget å synliggjøre rusproblematikken overfor politikerne, men de narkomane slaktet flytteplanene og sa vi har blitt jaget rundt i alle år. Til slutt fikk Forening for human ruspolitikk dem med på en aksjon som endte opp inne på Stortinget etter invitasjon fra Siv Jensen. Jeg skjønner dere at de narkomane lei av å bli flyttet på? Narkomane vil ikke bli flyttet på, og grunnen til det jo at da må de gå. Så jeg synes det har vært mye mer humant å skutte dem med sånne piler, og så skrive dem på et lasteplan og kjøre dem dit de skulle. Jeg vet ikke om jeg har noen kommentar. Takk. Er du enig, ja? Men det jo også noe med hvor de slår seg ned. Altså, de første stedet de slår seg ned var jo i Slottsparken, og det synes jeg var litt vel råflott, rett og slett. Jeg skal sitte her og dope meg i hagen til kongen. Men hvor mener dere i SV at de narkomane skal være, da? Nei, hvis ikke de kan være i Slottsparken, så får vi kanskje tenke oss at det er slottet, da. Når vi har blitt ferdige med kongehuset i SV, så trenger vi, det mange rom som man kan oppholde seg i. Kongen trenger jo ikke alle de rommene. Jeg synes dere politikere har gjort en kjempeinnsats for at vi for å opprettholde en bærekraftig bestand av narkomane, som vi alle kan være stolt av. Ja, der har vi dessverre gjort en jobb. Ja, men jeg synes det funker. De på vinteren så er de på Plata, og så drar de på sommerbeite ut til Bjørvika. Og for noen år siden så fikk de den gangbrua over motorveien, og som de kom seg trygt over. Men før det så var det skikkelig stygt. Nå var det mange som gikk med om morgenen når de trakk over. Firefelts motorvei er nådeløst. Men nå var de med innom Stortinget her om dagen, var det ikke det? Ja, det var jo da Siv Jensen som inviterte dem inn, jeg vet ikke. Omsetning er bra. Fulgte. Det fulgte vel den personen som hadde en stemme som lignet mest på deres egen, antagelig. I forhold til SV, altså, du skal ha et veldig godt, du skal ha et veldig trenet øye for å se forskjell på de gutta på Plata og han Hallgeir Langeland i SV. Ja. Men han holdt på å bli avhengig av, vet du, av hasj i sin tid. Han slutta da han ble avhengig, stod det i avisen. Han slutta da han ble avhengig? Mm. Det er godt gjort. Nei, det er veldig godt gjort. Nei, nå ble jeg avhengig, så dette her slutter. Det er litt greit. Men det verste med å flytte de narkomane fra Plata og opp foran Stortinget, det synes jeg at det går utover Langerne, rett og slett. Langerne kommer jo med tog til Oslo S, ikke sant? Og derfor er det kort vei ned til Plata, men hvis de da skal gå oppover hele Karl Johan opp til Eidsvolls plass, så er det en jævla jobb for en langer. Det er greit for deg og meg, men ikke for en fyr som går med hele butikken opp i ræva. Men hvorfor skal de narkomane på død og liv stå på samme sted, da? Det gjør jo alle grupper, da. Det er jo veldig vanlig, det. De rike er på Frogner, innvandrerne på Grønland. Tjukkassen er på McDonald's. Sånn har det alltid vært. Ikke alle. Og en er her, da. Det har kommet flere utspill i ruspolitikken. Venstres nestleder Ola Elvestuen mener det må tenkes nytt og foreslår heroin på resept for tunge misbrukere. Mens riksadvokat Tor Axel Busch åpner for den gode gamle debatten om legalisering av cannabis. Ja, det kommer jo da med gjennom mellomrom et forslag om å legalisere cannabis. Hvorfor går dette forslaget aldri gjennom? Du, ikke for å være usaklig her, men kan vi bare få se det, den videoen en gang til, den starten? Med han Elvestuen. Fint tupé. Er det noen som husker spørsmålet, Dore? Nei. Nå skal jeg legalisere tupéer, er det jeg har sagt meg. Forslag om å legalisere cannabis blir jo fremmet med gjennom mellomrom. Hvor... Så røyker den tupé til han fyren der, så... Så blir du i hvert fall lyst til det. Jeg har jo lest at du blir ganske depressiv av det. Røyktupé? No... Ja, det er også rett. Ja, jeg har røyka min. Men din har begynt å vokse ut igjen. Ja. Men Inga Marte, i et intervju for noen år siden, så innrømmet du å ha prøvd cannabis én gang. Ja. Ingen ungdommer tror en blås fører rett inn i narkohelvete, sa du den gangen. Har du et like avslappet forhold til jazz tobakk nå? Yes. Det var ungdommelig lingo. Jazz-tobakk. Og hjemmebrent er dansebandvann. Er det der?
Men Thomas, ei bønne er vel ikke helt nytt det heller? Nei, jeg sier ikke ei bønne. Men hva, unnskyld, men du sa at du hadde røyka én gang, og så gadd du ikke mer? Nei, det sa jeg ikke, men jeg sa at jeg hadde prøvd én gang, og så kom jeg på forsiden av Dagbladet. Og da slutta du? Det var litt flaut, så da slutta jeg. Hva synes du om løsningen med reseptbelagt heroin på apoteket da? Ja, kanskje det hadde vært en idé, men da må vi jo begynne å dyrke heroinen vår selv da. Begynne å dyrke valmur oppe i Maridalen, men det er jo for så vidt greit, for da kunne vi kanskje få sysselsatt alle de afghanske asylsøkerne her i landet. Så. To fluer i en smekk. Jeg er litt usikker på hvem som får det på blå resept, egentlig. Ja, den ordningen skulle jo da gjelde tunge misbrukere. Men så er det jo spørsmålet, hvordan skiller man tunge og lette brukere? Det er enkelt, altså hvis Tom for eksempel var her under, så er det typisk tung bruker. Typisk. Hvis de skulle begynne å selge det, så må de jo selge det på apoteket. Så må de gjøre som med ølsalget, så må heroingardinen gå ned klokken seks. Hvorfor er det det? Det er jo det der med ølsalget klokken seks. Da går gardinen ned. Jeg skjønner ikke logikken med det. Nei, det er vel for å beskytte sånne som deg mot dere selv, antagelig. Jo, det er det. Men poenget er jo, problemet er jo ikke de som drikker etter seks. Problemet er jo de som drikker på dagtid. Ja. Så du burde ha hatt gardinen nede, så burde gardinen gå opp klokka seks. Sånn, jeg skjønner det. Nå kan dere få en gang. Takk skal du ha. Det er tipp. Reklamepause. Vi ses om et øyeblikk. Programmet presenteres av mobiloperatøren.